Yo lads, skjer med folk til en ny episode her med Hvordan vinne på min kanal. Vi skal ha litt flashback til serien som vi kjører nå enn Hvordan vinne. Litt annerledes, vi skal komme med sånt opp til nå. Vi skal bare joine et random game og se hvordan det går. Så har du forslag til neste video av Hvordan vinne, så kommenter det i kommentarfeltet. Så hvilken map du ønsker å se, så gjør vi det. Eller skjeng inn en like, som alltid. Gjerne abonner meg og følg meg på sosiale medier hvis du ikke har gjort det. Så lurer på hva dere skal se på meg fremover. Jeg merker at mange av dere ikke ser på meg nå lenger, men jeg tror det er, altså, det er ferie, så jeg skal, don't blame me guys. Uansett, så håper jeg dere har en strålende video, så håper jeg rett inn i videoen. Yay! Det er vårt som vi skal spille forresten. Og så var det en jævla klapp, men åh. Hei, hva fy fader, støff. Yo lads, skjer jeg med tilbake til Hvordan vinne her på Worship. Litt flashback til serien vi hadde før, og vi spiller nå med random folk, så vi ser hvordan dette går. Forhåpentligvis så klarer vi kanskje å vinne det gamet her. Så jeg skal ta en liten sånn taktikk hvor jeg lærer hvordan du bruker trikk på dette. Dette er ganske bra fordi jeg spiller Calmers altså da. Det første vi startet med, det var en sånn der som viser da taktikken vi skal ta. Det vil si at 42 bransje, 1 betyr pickaxen. Siden er det 2 så er det en stenpickaxe, er det 1 er det iron, er det 4 så er det en bronze, og vi går nå en iron pickaxe, så er det 32 igjen, og så 12 på slutten, som da er last ting. Så nå har vi en god del blokker nå, vi kommer til å fortsette å bygge oss oppover. Kobbhøyden her er 137, så det beste vi kunne gjort er å komme oss på 137 og så bygge oss inn. Så vi bare bygger noe helt vanlig bort hit, vi lar han gå forbi nå, og så bare prøver vi opp siden... Vi kan sprife ganske mange blokker her, 137, bare sier fra til dem så de vet det, så jeg vet ikke hvor erfaren de her er. Han bak meg må komme forbi, da lar vi han gå enkelt forbi, sånn. Vi fortsetter å sprife så mye som mulig, han bør begynne å bygge innover nå, hadde vært ganske nice. Her er en sånn typisk bowl-vinkel, så det vi gjør klart nå er at vi gjør klart for bowlen vår, sånn at den får en bra vinkel å stå på. Det er også ganske lurt å få opp en safe-fi så ganske fort som mulig. Så vi gjør nå, vi får opp noen sånn safe veier her, sant? Helt vanlig, altså vi blander gommetaktikker inn i PP Heroes da. Så jeg må nå holde igjen toppen her, vi er ganske mange her. Der er han. Det som er litt kjipt nå er at vi ikke har fått opp rodden så ganske fort, men det kan vi enkelt endre. Så det målet mitt nå, det er at jeg må komme bort hit nå, og så må jeg begynne å splife vei. Så jeg har en ganske strong pickaxe, så jeg begynner å splife. Og så, altså jeg fikk ikke spliffe mye, men jeg fikk spliffe litt da, siden jeg må nå ta med bowen opp. Vi har 6 gull, det betyr at hvis jeg får med en rask chestplate, armor, sånn, så er det bare helt basic stacket opp. Litt rønne mat, et cobweb og blokker. Da tar jeg med en bow og EC, det her er liksom helt basic stacket opp da, sånn du kan gjøre. Så jeg har ikke tid til å sortere noe støff nå, jeg bare kommer opp så fort som mulig. Hvis ikke om jeg kjøpte en pil, nei jo det gjorde jeg, sånn. Da gjør vi det her fort, og det som er målet vårt nå, det er også å få opp en safe her. Jeg spør om safe-fei. Så han er bak meg og kommer sannsynlig til å lage en safe-fei. Det som er tingene er at vi fortsatt har en der oppe. Det som er fordelen med at en står igjen, nå som de her klarte, det er da at da vil ikke de her være så veldig aggressive på å pushe. Og det gir oss da fortsatt overtak på toppen her. Så cirka herifra ville jeg valgt å lage en safe her for hele dag vårt, siden vi har liksom, jeg vil egentlig bruke boksen min selv, men det er cirka en passe sted å gjøre det fra. Så jeg bare kommer opp nå så fort som mulig, topp med ESen. Hvorfor vi kjøper en ESe så tidlig i gamet, det er da basically fordi vi da kan ta også i kjapt opp stuff og spørre om det i chat. Så nå har jeg, oi sånn, han falt ned. Kanskje vi kunne fått han, nå har vi altså et sted hvor jeg kan stå og bowe, uten å bli knocket ned. Han der er one shot, som du står bak deg. Jeg lagde den ferdig i sted, ganske lurt av meg. Vi må nå treffe han her nok ganger. Oi, shit. Nå pusher han mitt ned der. Hvis han der snikker seg forbi deg nå, så får jeg skutt han. Så der var det en rescue-plattform. Jeg vet ikke hvorfor noen kjøpte det. Jeg ser som motstandere hadde lagd en rescue-plattform. Jeg skjønner ikke helt why, men det er sikkert greit. Vi fikk skutt ned han, og jeg tenker vi skal begynne blocks i EC. Blocks i EC. Er det noen i base, så kommer jeg blocks i EC. Nei, det er vi ikke. Noen pusher ned. Push ned. Push ned. Så bør den pushe ned da. Så nå ser du at vi har overtaket. Det som er lurt da, starter vi med tidligere nå. Er da også enten få opp en jacuzzi, det vil si at du lager et platå der borte til boven, eller en 110 da vil jeg ha sagt på det mappet her. Så da går du ned, blokks i EC,
skal vise deg. Det er ikke lurt at jeg lager en sånn borren, men det er lurt at liksom, egentlig teamet mitt gjør det. Blocks i EC. Jeg vet ikke om du forstår helt engelsk slash norsk, men forhåpentligvis så forstår han det. Er, jeg kjenner ikke hva han er, de mer blocks, mer blocks. Så ja, det er litt vanskelig å kommunisere med folk du ikke kan snakke med også, og randys, men det går, vi må bare prøve vårt beste. En av fordelene mine er at jeg er liksom YouTuber, og da vil de høre etter det jeg sier. Så det vi gjør nå er at vi skal lage en 140 igjen. Lag MG-vei her. Så jeg kommer til å starte på MG-veien for dem. Den vil cirka gå sånn som det her. Og så skal jeg vise han ideen da, med den. Til 137, til 137. Det der er da MG-veien vår, så skal han... Kan man bygge den oppover da? Åja, sånn. Han bygger rett opp, det er litt noob-banen egentlig. Clock. Lik noob. Vi må gi han en liten sånn der, det er helt på trynet. Det er egentlig helt på trynet, så da kunne man starte på stoppene, men ja, ja. Så det vi gjør nå er at vi, egentlig har jeg lyst til å lage en 140, så vi, eller 110. Det vil si at jeg lager en her nede. Jeg bygger meg ut her. Og får en sånn type vinge som vi hadde i stad. Der borte er det en fyr, så hvis jeg får skuttene han hadde vært nice, det gjør jeg ikke. Her, hjelp meg, hjelp meg. Hvis han her bare bygger ut mot meg, sånn. Blokker, ok, her, blokker. Så bygger han den her for meg. Nei, kom da. Hjelp her, hjelp her. Jeg skal egentlig få hjelp her, men det ser ikke ut som han vil hjelpe meg. Clients low er like hell. Fader ass, det er Randys. Ja, ja, så går det når du spiller med Randys. Jeg tror ikke de helt forstår taktikken, men det går fint. Så vi får bare bygge videre her. Jeg var i cookie chat nå. Han her forstår det heldigvis. Hva som er det vi holder på med her. Så han bygger... Nei, det gjorde han ikke. Så det vi må gjøre nå er at vi har den vingen her borte nå. Og vi har overtaket nå. De begynner med sånn der emul og kobler. Så det vi må gjøre nå er at vi må få opp... Vi må få den veien her bort så fort som mulig, så jeg trenger hjelp med 110 vei. Så jeg må få den her bort så fort som mulig, og hvorfor den er på 110 er fordi det er en grei høyde å komme fra, for også jeg tror det er glide. I tillegg til det så er det da veldig nærme flat, så hvis de lager flat, så liksom, da kan jeg skyte nærmere, så det er ideen med det her, og vinger for at de kan bli knocka bak, altså den ekstra der. Og egentlig skulle han ikke gjort sånn som jeg gjorde her borte i sted. Det er egentlig feil måte å bygge av han, og bygge rett opp sånn her. Siden da er det, du skal egentlig bare bygge videre, sånn som jeg holder på her, hele veien opp. Så da går det raskere å løpe, og der funket ikke Papyrus. Det er typisk Papyrus å bygge helt opp sånn her. Så jeg tror jeg kommer til å starte, slutter videoen her, hvis det er sånn at... jeg mister ranken nå, så bare fuck you, Papyrus. Dette er syvende gang dette har skjedd i dag, på under en og en halv time, hvor jeg har prøvd å filme, så jeg gir egentlig opp nå. Ellers så dere i hvert fall ideene rundt oss å begynne på vårt skip. Det er altså få kjapt opp, få en sånn der rutine på starten, så at du tar så mye, jeg, du tar så mye, kommer seg opp. Det er litt å kline toppen, ha en som står igjen, så han, hvis noen av de liksom feiler på de som skal kline og drepe litt ned på veien der, så kan han på toppen være en sånn sikring. Begynne å splife veiene så raskt som mulig. Få opp da et sted hvor boven kan stå bove på. Begynne da med en 110 på det mappet der, som er da en bovevei, og en sånn der MG-vei for å komme ned. MG-veien er da på 137 for å glide, som er da på en måte 169 igjen på det mappet her. Det du gjør da egentlig er at du tar 69 pluss den høyden du vil komme på, da sjekker du bare på din base, så hvis den høyden her da, den er på 100, den her er 6, og plusser jeg på 69, da vet jeg at jeg skal lage det. Hvis jeg står her, så er det høyde, som du ser i venstre hjørne, da er høyde nummer 10. 10 pluss 69, da er det glide, ikke sant? Det er sånn du vet hvilken blokk du kan glide fra uansett. Og så er det fire blokker opp derifra, så er det jump, tror jeg, så vidt jeg vet, så vidt jeg husker egentlig. Men ellers så er dette da, hvordan du vinner på sånne maps som det. Hvis du likte videoen, eller det jeg har hittil, og har lyst til å se mer av hvordan du vinner, så gjerne sleng en like, og jeg tror ikke du kan nå 200 pluss likes. Så ser dere igjen i neste video, folkens. Peace out. Faen, ass. Jeg er så jævla sur på Pios. Fuck off! Suck my dog!
fucking cock before I shove it down your mother's butt.